siste time med en skjorte med sånn klistermerke hvor det står extra large, extra large, extra large, extra large, extra large, extra large. Jeg ser en dokk i stua med! Han har furtelepp og rare sokker! Ja, du da! Yo! Alvorlige. Takk for at du ikke lar meg se fjernsyn, far. At du ikke besudler mitt sinn med den slags. Men du ramler frem til tirsdag. Nå er det supersalg hos Coop Mega! Er det noen av deres andre som vet om det blir noen servering om man bor på denne turen her, eller? Nei, han slo seg på en jitterbøg da, som vanlig. Nei, døst, det går når jeg får skaffet mye på kass. Muffins! For du vet ikke hvem jeg er. Nei, skulle tappe seg en tippelig. Hvis du ikke gjør noe gitt?